Det er vår, og det begynner å komme jordbær i butikken. Og dette jordbæret her inneholder ekstremt mye kjemikalier. Bare se på den lista som går over skjermen nå. Alt dette finnes i dette jordbæret. Og det er ganske skremmende navn. Det er mye skumle stoffer. Stoffer du aldri har hørt om, stoffer du ikke klarer å uttale. Og kan det egentlig være godt for dere? Vel, realiteten er at alle de stoffene du ser på skjermen nå, er stoffer som lager dette jordbæret. Dette er stoffer som faktisk er jordbæret. Det er ikke tilsetningsstoffer, det er ikke sprøytemidler. Det er de bestanddelene som bygger opp et jordbær, som har vært der så lenge jordbæret har eksistert, uavhengig av mennesker og teknologi. Så alle de stoffene er altså helt naturlige. Det er de som lager et naturlig, økologisk, om du vil, jordbær. Men vi har en merkelig frykt for det som vi opplever som unaturlig. Og vi har en tendens til å kalle det for kjemikalier, som om kjemikalier er noe som er skummelt i seg selv. Men alt er jo kjemikalier. Vann er kjemikalier. Alt som bygger opp kroppen din og min, og alt som er rundt meg her jeg står nå, er jo kjemikalier. Så det at navnet er skummelt eller vanskelig å uttale, forteller veldig lite om kjemikalier i seg selv er farlig. For realiteten er at det finnes jo ingenting her i verden som er enten giftig eller ugiftig. Alt handler om doser. Alle stoffer kan være giftige i store nok doser, og alle stoffer kan være trygge i små nok doser. Så det finnes mange som har en idé om at vaksiner i seg selv er unaturlige, fordi de inneholder stoffer som oppleves som unaturlige for kroppen. Og ikke minst så mener de at det er naturlig for mennesker å få de sykdommene som vaksinene beskytter imot. Det er naturlig for mennesker å ha meslinger. Det er naturlig for mennesker å ha kikhoste. Men hva betyr egentlig naturlig? Fordi hvis vi ser på menneskehetens historie, så har disse sykdommene eksistert i veldig kort tid. De fleste av de sykdommene som vaksinene beskytter imot, har utviklet seg gjennom et samspill mellom mennesker og husdyr. Det er ofte bakterier og virus i husdyr som har smittet mennesker i forskjellige varianter og utviklet seg til å bli farlige for mennesker og kunne ta bolig i menneskekropper. Så før vi hadde disse husdyrene, så eksisterte ikke veldig mange av disse sykdommene. Og hvor lenge har mennesker hatt husdyr? Ja, det er ikke så lenge. Hvis vi ser på hele menneskehetens historie, så har vi kanskje bare hatt husdyr i noen få prosent av den historien. Og ser vi på mennesker som pattedyr, som primater, som store apekatter, og ser enda lenger bak i historien, så har vi jo bare hatt disse sykdommene i en mikroskopisk liten del av den tiden med Homo sapiens har eksistert. Så det betyr jo at den mest naturlige tilstand for mennesker er nettopp våre å ikke ha disse sykdommene. For det er bare helt nylig vi har hatt disse sykdommene, og det man jo kunne si er ganske unaturlig. Så det at vi kan vaksinere mot disse sykdommene gjør egentlig at vi fører mennesker tilbake igjen til en naturlig tilstand, til sånn vi hadde det i alle generasjoner før disse sykdommene oppstod i mennesker. Og i enda mer ekstreme tilfeller så kan en jo se på kontinenter der disse sykdommene er enda nyere. Ta for eksempel Amerika. Frem til relativt nylig, bare noen få hundre år siden, så eksisterte ikke de fleste av disse sykdommene. Før europeeren kom og brakte med seg virus og bakterier som var helt fremmed for urfolket i Amerika, smittet de og utryddet en stor del av disse menneskene fordi de var ikke rustet til å håndtere disse sykdommene. Kan en da si at det er naturlig for urfolk i Amerika å få disse sykdommene, når de kanskje bare har hatt dem i 400-500 år? Nei, dette er en veldig unaturlig tilstand for både deg, og i et litt lengre perspektiv for alle mennesker. Så det mest naturlige vil være å beskytte dere selv mot disse bakteriene og virus, og det kan vi bare gjøre på en måte, vaksiner. Men som jeg sa innledningsvis, så er det jo mye rare stoffer i vaksinene. Og jeg skal ikke gå inn på alle de kjemikaliene som finnes i en vaksine. Det kan dere lese mer om i blogger og artikler som er lenket til under videoen. Men la meg ta noen av de mest kjente. Noen av de navnene dere har hørt om, som folk gjerne bekymrer seg for. Aluminium, for eksempel. Det tilsettes aluminium i vaksiner, fordi det har en funksjon i vaksinen. Det skal gjøre vaksinen tryggere, og det skal gjøre den en bedre effekt. Men aluminium er ikke farlig i seg selv. Vi får ikke aluminium gjennom maten hver eneste dag. Jeg tar et lite barn som får en vaksine med aluminium. Det barnet får så lite aluminium fra vaksinen at det er umulig å detektere etterpå, fordi
barnet får i seg vesentlig større mengder gjennom enten morsmelk eller morsmelkerstatning. Så et barn lever ikke i et aluminiumfritt miljø frem til det får vaksine og blir eksponert for aluminium. Nei, aluminium er en helt naturlig del av det barnet får i seg hele tiden. Og den bitte lille ekstra delen som det kommer via vaksine er fullstendig ufarlig og bortimot udetekterbar i blodet etterpå. Et annet stoff som det har vært veldig mye kontroverser rundt er jo kvikksølv. Men det første en må nevne når det gjelder kvikksølv i vaksiner er at ingen vaksiner i det norske barnevaksinasjonsprogrammet har kvikksølv lenger. Men i den tiden brukte kvikksølv frem til slutten av 90-tallet, så var det et stoff som kaltes thiomersal, som inneholder etylkvikksølv. Og det er ganske sentralt hvorfor et kjemikalie dette kvikksølvet opptrer i, fordi det finnes både etylkvikksølv og metylkvikksølv. Og når folk sammenligner dette med for eksempel fisk og sier at ja, men vi blir jo advart mot å spise for mye av enkelte typer feit fisk, for det kan inneholde for mye kvikksølv, ja, så er det metylkvikksølv, som er vesentlig giftigere og holder seg i kroppen veldig mye lenger. Etylkvikksølv som finnes i thiomersal forsvinner ut av kroppen etter noen veldig få dager og har ekstremt mye lavere giftighet. Og mengden kvikksølv et barn får i seg gjennom en vaksine, hvis de skulle få en vaksine med kvikksølv, som stort sett ikke finnes lenger. Dosen er så liten at hvis du måler kvikksølvinnholdet i blodet til et barn før og etter vaksinen, så klarer du ikke å måle noen forskjell. Fordi kvikksølv er jo noe med friokk gjennom maten hver eneste dag. Du kan ikke unngå å bli eksponert for kvikksølv og aluminium. Så den lille ekstra dosen du får for vaksinen er helt ubetydelig. Det finnes ingen rasjonell grunn at den plutselig skulle være farlig når du får i deg veldig mye mer av disse stoffene hele tiden i formaten. Og ja, men kanskje det er en forskjell på om du får det i deg gjennom mat eller sprøyter det rett inn i kroppen, inn i en muskel for eksempel, sånn at det gradvis siver rett inn i blodet. Vel, det stemmer heller ikke, for hvis du ser på hvordan både kvikksølv og aluminium metaboliseres i kroppen, altså hvordan kroppen prosesserer det, så ser en at så godt som på 100% ender opp i blodet, enten du får det i deg gjennom mat, eller du får det i sprøyteform. Så det er ikke sånn at du får i deg mindre kvikksølv eller aluminium hvis du får det gjennom mat. Nei, stort sett alt havner i blodet til slutt allikevel, og skiller seg ut av kroppen etter en stund. Helt til slutt, bare et øyeblikk. Selv om dette jordbæret består av fryktelig mange skremmende kjemikalier, så er det altså helt ufarlig i seg selv. Spis jordbærene dine med god samvittighet, selv om de inneholder fryktelig mange kjemikalier, og ta vaksinene dine med god samvittighet, fordi de kjemikaliene som er i disse vaksinene er der, fordi de må være der for å gjøre vaksinene trygge. De er der i så små doser at vi vet de ikke er farlige, og vaksiner er viktig for å nettopp beskytte deg mot alle de farlige stoffene som finnes der ute, og som vi ikke ønsker å ha i kroppen. Skål!